Jeg har opplevd at utbytte av undervisningen har vært veldig varierende i forhold til lærerne jeg har hatt. Noen har fått meg til å stå stille i et helt år, mens andre har fått meg til å gå fremover i et fag. Dette tenker jeg handler mye om at lærerne ikke har kompetanse eller vet hvordan de skal legge opp timene for folk som har spesifikke vansker. Lærerne må vite hva dysleksi, hva dyskalkuli og hva språkvansker. Og alle andre, og mange andre vansker da. Hvordan skal han undervise? Hvordan skal han legge opp timen for andre? Å bli tatt i grupper og blitt for enkle oppgaver, det har vært veldig negativt for meg. Da kunne vi bli satt til å spille yatzy. Og det ikke særlig effektivt når du skal prøve å gjøre deg klart til matteeksamen. Så ja, la oss spille litt yatzy. Skal vi se om jeg kan få en sekser. Fullt hus. Hvem vet? Kanskje denne oppgaven kommer på eksamen? Jeg tror ikke det. Hva er oddsen? Nå har jeg gått på skole i 11 år, da, og jeg har fortsatt nesten aldri opplevd at en lærer satt seg ned og spurt hva trenger du hjelp med? Hva er din styrke, og hva er din svakhet i dette faget? Jeg har endt opp med å gå og spørre selv om vi kan jobbe med tema. Men ofte har jeg fått svaret som nei, vi kan ikke. Du har eksamen, du har tentamen, vi må pugge til det, vi må være klar for det. Vi må henge med klassen, da. Vi må holde oss i deres tempo. Men det vanskelig når du ikke kan mye om et fag. Du ligger langt der bak. Så tenker jeg, da kan vi ikke haste oss gjennom temaet. Jeg ble mobbet gjennom hele barneskolen av medelever og lærere, fordi jeg ikke kunne skrive, lese og uttale alle ordene på rett måte. En lærer kunne si midt i timen at jeg måtte være dum, for jeg kunne ikke skrive eller lese. Jeg ble ofte tatt av inn i smågrupper, da. Så jeg ble tatt ut av timen. Og det hjalp meg ikke noe særlig, fordi jeg følte ikke at jeg passet inn i klassen. At jeg ikke var en del av klassen. Og når jeg spurte om du kunne hjelpe meg, eller lærere kunne hjelpe meg, da, å komme inn i miljøet, fikk jeg beskjed at jeg måtte bare lære meg å kaste meg inn i lekene. Men det var vanskelig for en som hadde stått utenfor i veldig lang tid. Lærerne la ofte opp til at vi skulle velge grupper selv hvem vi ville jobbe med i prestasjoner eller større grupper eller andre gruppeoppgaver. Så jeg var ikke alltid førstevalget folk. Jeg ble plassert i grupper av læreren. For hvem ville velge en som var dum, som læreren har sagt? En som ikke kan lese, en som ikke kan skrive. Når en lærer gjør sånn mot elever, eller en elev, sier at du er dum, og du hører det hver dag av medelever, så blir du sittende med deg, blir du sittende fast til deg. Du ender opp med å tørre på deg selv. Noe som kommer til å henge med meg eller andre resten av livet. De kan umulig innsette seg selv hvor mye de ødela. Det er jo lov til å håpe for en perfekt skole, men min perfekte skole er ikke alles perfekte skole, så klart. Men det er en skole der lærerne har kompetanse til å undervise alle med spesifikke vansker. Der de kan legge opp for forskjellige måter. Da. Kanskje skolen trenger mer penger. Jeg vet at de trenger mer penger, for jeg har hørt det før. At skolen får for lite penger, så de kan ikke betale alle lærere til å være til stede i alle ekstra timene. Så derfor ansetter en vikarer. Så jeg håper at skolen kan få mer penger, da. Sånn de kan ansette folk som kan hjelpe de med spesifikke vansker.